Jeg tenker på er jo Drømmefangeren, som har liksom vært det store prosjektet. Og fikk en post hvor jeg kunne fly, og det var liksom drømmejobben. Det var kjempegøy, og jeg husker at det var noe av det morsomste jeg har vært med på. Det å være fanebærer for tradisjon, og samtidig makte det kunststykket å forene denne tradisjonen med helt nye uttrykk, og hele tiden være på vei, og hele tiden skape nye sammenhenger, det beundrer jeg veldig. Vi i Talent Norge er utrolig takknemlige for den solide, fantastiske innsatsen Frikar og Frikar X legger ned i å utvikle neste generasjons dansekunstnere. I talentprogrammet til Frikar så ser jeg det at det å få relevant erfaring, profesjonell erfaring på et høyt nivå, og være med både kreativt og skapende fra begynnelsen av en prosess til det blir forestilling, har veldig stor verdi. Jeg har sett en stor utvikling individuelt, men også i forhold til gruppeforståelse og i forhold til prosjektutviklingen. Frikar betyr jo mye for Valdres, og for meg som da er daglig leder i Valdres Natur- og Kulturpark. Og når det gjør spektakulære danseforestillinger og tekes ut i naturen, så visualiserer det en synliggjør det slagordet til Valdres. Skjerpe sansene. En viss kontinuitet. Som er motiverende også fordi man faktisk også da får muligheten til å se hvilken vei man har gått. Stemningen i Frikar X som gruppe også, hvor jeg opplever at alle backer hverandre opp, og folk er veldig villige til å dele. Det ligger så mye i det, det ligger så mye historie bak, og så lang tradisjon. Det er en veldig sånn lekenhet over den dansen, og veldig mye improvisasjon, som er ganske unikt. De er veldig erfarne. Det er jo folk i mange forskjellige aldre, så de kan lære ting til hverandre. Og så er det rett og slett bare en bra gruppe som er satt sammen. Jeg har nok kunnet danse ballett før, og hiphop og forskjellig, så sånn sett så er det jo en perfekt gruppe for en danser som har liksom og lyst til å utvikle seg best mulig. Så lagde jeg en liten gnist inni meg der jeg fikk et helt nytt blikk på dansen da. Dansen til Frikar har en slags urytme i seg som jeg som musiker er veldig fascinert av. At de går nøyaktig inn i rytmene, i konsentrasjonen, i kraften og hente inspirasjonen fra norsk folkekultur og norsk natur. Det har bare hjulpet meg å vokse som person og som danser. Atle sa han, ja, men her kjører vi på, og det får vi til. Kaste seg ut i ting. Ja, jeg kjenner at jeg kan litt folkedans. Det gjør meg litt glad. Og jeg kan dra hjem til familien og bare si, ja, skal vi danse litt springer?